Book 2 8 8 Klokkeslæt. Klokkeslæt. Undskyld. Undskyld. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Mange tak. Mange tak. Klokken er 1. Klokken er 1. Klokken er 2. Klokken er 2. Klokken er 3. Klokken er 3. Klokken er 4. Klokken er 4. Klokken er 5. Klokken er 5. Klokken er 6. Klokken er 6. Klokken er 7. Klokken er 7. Klokken er 8. Klokken er 8. Klokken er 9. Klokken er 9. Klokken er 10. Klokken er 10. Klokken er 11. Klokken er 11. Klokken er 12. Klokken er 12. Et minut har 60 sekunder. Et minut har 60 sekunder. En time har 60 minutter. En time har 60 minutter. Et døgn har 24 timer. Et døgn har 24 timer.